Hei og velkommen til direktesending fra Showman på skjærtorsdag. Og vi begynner å se litt på showman-været. Vi ser at i Finnmark er det fint lite som skjer. Lengre sørover kan vi derimot belage oss på lite grann sol. Her er det bare til å ta fram solbrillene. Vi har det sørover til Bodø, så er det, ja, kan vel si makke, nei, ikke makk, men sånn her, hva heter det da? Sånn der øl og makk og sånn. Lengre. Ja, det er presist det. Ja, vi tar Tuborg. Vi er sørover til Trøndelag, ser vi det er store problem med seksualundervisningen i timene sine. Det kan lite om p-piller. Vi går over til ja, Indre Østlandet. Og her ser det ut for at kongefamilien skal kose seg utover i påska. Skjærtorsdag byr også på en farget landsmann som tar seg en tur i nydelig vær i Nordmarka. Via det vestover så blir det regn for Bergen sin del. Og er du skikkelig heldig og tar deg en liten tur til gudstjeneste, er det mulig å få se Jesus på korset på, ikke på Kristiansand, men i Kristiansand. Ha en ordentlig kjekke kveld. Vi ses. Det var nydelig.